Hvilke følelser er det som går gjennom deg etter den jubelen her? Nei, det er jo, når du setter lamme lokale kandidater fra Lillestrøm her, som har stått på utrolig mye i denne valgkampen, og det tror jeg gjenspiller seg i alle fylkeslag og lokallag i Senterpartiet, så er det klart at du blir litt rørt. Samtidig så vet vi at det fortsatt er tidlig på kvelden. Det er fortsatt mange stemmer igjen å telle. Men det er klart at dette føles som en... Vi er et lag, og det tror jeg vi føler på her i dag. Vet du at det er ordførerskjeder som er litt viktig for Senterpartiet rundt om i distriktet? Hva forventer du etter kvelden? Jeg vet at vi har veldig mange dyktige ordførerkandidater og kandidater til kommunestyrene der ute. Så jeg er helt sikker på at Senterpartiet fortsatt vil ha mange dyktige ordførere etter også dette valget.